at media er svært opptatt av det sensasjonelle og det følelsesladde i sitt utvalg av faktahendelser, gir oss leserne et ubalansert og noen ganger svært feilaktig inntrykk av hva som har skjedd og skjer. I den siste tiden har det eksempelvis vært mange elendighetsbeskrivelser av helsevesenet som åpenbart gir et forvrengt bilde av virkeligheten, og det samme kan antagelig sies om asylpolitikken. Jeg kan ikke huske å ha sett omfattende og inngående beskrivelser i pressen om de store utfordringer asylmyndighetene står overfor, hvilke kriterier som ligger til grunn for vurderingene og beslutningene, og om hvilke effekter ulike typer kriterieregimer kan tenkes å ha på tilstrømningen av asylsøkere. Potensielt er det millioner av asylkandidater. Slik medias behandling av disse sakene har vært og er, bidrar dekningen i høy grad til å dele befolkningen i to. De som i empati for enkeltskjebner ønsker et meget liberalt asylregime, basert på en antagelse om at alle asylsøkere har en god sak, og de som etter hvert har mistet tilliten til både offentlig og privat rapportering, og tror at alle, eller iallfall de fleste asylsøkere, er kjeltringer. Førstnevnte gruppe ønsker en følelsesladet asylpolitikk som ganske sikkert ikke er bærekraftig, men sistnevnte gruppe vil stenge grensene for asylsøkere. Det ville være helt galt hvis Justisdepartementet skulle blande seg inn i pressedekningen av asylsaker og alle andre saker. Men departementet kan i høyere grad invitere pressen til å gi en mer omfattende dekning av det sensitive, vanskelige, men også svært viktige asylområdet.